Hei sånn, så her er et løsningsforslag for oppgave 11. Oppgave 11 den handler om å bruke et regneark som heter beregning av lån. Og så skal vi da sammenligne om det lønner seg å ta opp et lån med renta som er 19%, eller om det lønner seg å fortsette å bruke en moped som man allerede har. Så la oss begynne med å ta en ny side, så da holder jeg inn i kontroll og så trykker jeg enter. Så skriver jeg oppgave 11, så lager jeg som overskrift 1. Og så må jeg finne denne beregningen av lån. Og for å finne den på min egen PC, så kan jeg rett og slett trykke på hjemmetasten, og så skrive beregning av lån. Og da kommer den opp, den filen som heter det. Og så skal vi da fylle ut disse tre feltene for å beregne lånet. Så dette er veldig likt sånn som det er på for eksempel DNB sine side, eller på en bank sine side, at du fyller inn hvor mye du ønsker å låne, hva renta er, og hvor lang tid du skal bruke på å betale tilbake. Så la oss se hva opplysningen er da. Du bruker mye penger på bensin til mopeden. 120 kroner i, nei, 720 kroner i måneden. Ved å kjøpe en elskuter kan du spare penger på bensin. Elskuteren koster 16.900 kroner. Du har ikke sparepenger, så du ønsker å kjøpe elskuteren på nedbetaling. Du får tilbud om å betale en fast sum i 24 måneder, så renta 19%. Så da, det vi må låne for å få kjøpt skuteren, det er jo det han koster. Så 16.900. Renta, det er da 19%, og nå bruker jeg prosenttegnet bak, sånn at Excel lagrer tallet 0,19, så hvis jeg trykker på denne, så ser jeg tallet 0,19 lagret i cella, sånn at han bruker den i kalkulasjonen. Og antall år nedbetaling, så vi skulle ha 24 måneder, så det er 12 måneder i ett år, så det blir jo to år det da. Og da kan vi se at antall nedbetalinger er 24 her nede. Og da får vi ut en pris per måned og en totalpris. Så kan jeg ta et utklipp av dette. Sånn. Og så kan vi skrive tekst. Den spurte om hvor mye man må betale hver måned. 152 kroner per måned, som er mer enn 27 kroner. Og så neste spørsmål om det lønner seg. Det lønner seg ikke fordi at det er dyrere, men samtidig så får vi jo da kjøpt denne mopeden, så vi får jo en ny moped, så hvis vi kan bruke den etter det har gått 24 måneder, så kan vi jo eventuelt selge den. Så vi kan skrive det da, men vi får en ny moped for så ca. 130 kroner ekstra per måned. Så det kommer litt an på hvordan man ser på det da, om man trenger en ny moped eller ikke, men om det lønner seg eller ikke, er jo avhengig av både hva du betaler hver måned og hva du sitter igjen med etterpå når du har betalt ned lånet. I neste oppgave så er det spørsmål om hvor lenge vi må lade skuteren. Så den kan kjøre 40 km per ladning. Du har 30 km til skolen, og på skolen så kan du lade i en stikkontakt. På en time så lades 8 km ekstra rekkevidde. Og så spørsmålet er, hvor lenge må du minimum være på skolen for å kunne kjøre hjem igjen uten å gå tom for batteri? Så la oss bare gjøre det direkte i Word, så det er såpass greit å gjøre med hoderegning dette. Så når du kommer til skolen, har du 40 km minus 30
90 km er lik 10 km rekkevidde igjen. Så vi brukte de 30 for å komme oss til skolen, og så hadde vi 40 i utgangspunktet. Det står da her i teksten. Og så på en time så lader vi 8 km. Så på en time lades 8 km ekstra rekkevidde. Så etter 2 timer har vi 10 km pluss 16 km lik 26 km rekkevidde. Lader vi 3 timer har vi 10 pluss 10 km pluss skal vi se 3 ganger 8 det er da 24 km som er da 34 km rekkevidde som er nok. Og det ser også ut som at siden halvparten av 8 er 4, så kan vi også klare oss med vi kan klare oss med 2,5 time. Så kan jeg skrive det 2,5 time er akkurat nok, men det kan være greit å ha litt ekstra rekkevidde. Så det var løsningen på oppgave 11.